Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video på min kanal. I dag så tenkte jeg skulle vise min reaksjon på den nye traileren. Det da den offisielle traileren til The Sims 4 Jungeleventyr. Den kommer da ut den 27. februar. Det da altså om 2 uker. Jeg egentlig veldig spent, for jeg har fremdeles ikke sett den traileren her. Men da det egentlig bare å snurre traileren, og jeg kjempespent på å dele min reaksjon med dere. Ok, så min aller første tanke, det at den her virker veldig som reisefeber som kom til The Sims 3. Det virker som at de kan dra ut på hemmelige oppdrag, hvis du skjønner hva jeg mener, altså at de kan da dra på eventyr, og at det da forskjellige ting de må gjøre der. Så jeg håper veldig at de har da jobbet med de problemene som kom med reiseliv, og bare fiksa dem. Veldig. For det litt av problemet som var med reiseliv var at ja, det var en veldig morsom pakke, men problemet var at du ble fort lei. Jeg husker en av de siste gangene som jeg spilte da med de oppdragene fra reisefeber, så fikk jeg bare sånn veldig kjedelige oppdrag. Jeg fikk bare sånn, snakk med den, dra til den, bli venn med den, og det var liksom sånn, vet du hva, det her, altså, nå har jeg brukt masse simuloner for å komme meg da til den byen her, så hvorfor skal jeg da løpe rundt og snakke med folk? Jeg ble veldig skuffet da, og da endte med at jeg dro aldri på ferie igjen. Og dere! Dere som har vært med siden The Sims, altså det originale spillet. Dere kjent med Bonhilda, eller hun heter vel Beinhilda på norsk. La dere merke til det her! Kommer Beinhilda tilbake? I really wish. Jeg sitter her med gåsehud. Vi må se på den traileren her. Som vanlig så pleier jeg å se gjennom en gang først, og så en til etterpå med litt lavere hastighet. For det veldig mye som skjer i de videoene her. Da setter vi speeden på halvparten av normal. Denne delen her. Herregud, så fint. Altså det så mye, altså selv om det bare stein og trær, så det likevel så detaljerikt. Og så bare se på de detaljene nede her, for eksempel. Altså det er helt fantastisk. Lurer på om det her noe vi kan enten bo i eller dra til. Det så egentlig ut som en veldig fin beliggenhet. Det så vanskelig å si om noe nytt eller om noe gammelt, men jeg tror de lyslengtene her nye. For jeg tror de vi har fra før, de litt annerledes. Ellers så det litt vanskelig å se allerede nå med de simmene nede her, om det noe nytt her, men garantert så kommer det masse nytt her. Og den porten her må da være ny. Det veldig mye nye fine klær, og det jeg egentlig veldig glad for. Den kjolen der! Jeg trenger den i mitt virkelige liv. Altså, den var så... Herregud, den var fin. Jeg kommer ikke over det. Men det veldig kult at de har litt sånne boder og sånn. Det var litt sånn som kom da i Altsim Hara.
Det er jeg egentlig veldig spent på, og vi har jo hatt det litt lignende av det allerede fra samme Juno, der hvor du da kan for eksempel dra på sånne festivaler, hvor du da kan selge ting, eller du da kan kjøpe dem og da selge egentlig hvor enn du vil være. Jeg ser også at hun her har på seg et nytt kjørt, ser det ut som, og han her har på seg noen nye klær, og alt det hun her har på seg er nytt. Ellers er det litt vanskelig enda å se det her i bakgrunnen. Toppen her, love it! Ellers er også den toppen bak her, den er jo også ny. Og det han selgeren her har på seg er nytt. Så det er noen nye ting. Altså det er jo selvfølgelig en spillpakke, så det vil jo komme veldig mye nye ting. Jeg er litt usikker på, men er muligens den trappegreia her ny også? Ikke sikker i det, altså, som sagt, altså, de viser jo alt det som er nytt her, men de tar også inn da, basespillting, så det er ofte litt sånn vanskelig å huske hva har vi hatt fra før, og hva er nytt. Her er det jo veldig mye nytt. Den lampa bak her, love it, den kommer jeg til å bruke mye, det ser jeg frem med en eneste gang om. Vi ser også bak her at det er mye detaljer. Altså mye sånn pyntedekorer og sånn. Mye nytt. Også veldig mye nytt av sånne ting du kan ha på vegger. For eksempel av den store her er jo da ny. Og de... Jeg tror de to her er nye også. Hva det her er, det er jeg litt usikker på. Men jeg kan se på en måte at det bare er en sånn vanlig pynt som du... Altså du kan ikke interaktisere med den. Men jeg er litt spent på det her. Altså det ser ut som en sånn arbeidsbenk av noe slag. Peisen er jo også ny. Jeg er ganske sikker på at den stolen her er ny. Og pluss det bordet og den... Den skinken her har jeg ikke sett før nå. Den også var superfin. Og så ser det ut som at det er nye hyller oppi her. Så alt i alt, det er veldig mye å glede seg til som kommer i den pakka her av nye ting. Jeg er veldig spent. Og det jeg legger merke til er at de danser litt annerledes, så kanskje det da er nye dansmetoder som du da kan danse til. Jeg er litt usikker. Men her ser vi jo masse nye klær. Og jeg ser også i bakgrunnen på veggen her at det er ny veggmaling. Jeg har lyst til å si at jeg også tror den der, men jeg er litt usikker. Jeg er sånn 50-50 delt. Men døra her er i hvert fall ny, pluss da den bua her er ny. Og egentlig alt av klærne her er nytt. Favoritten min så langt, det er den toppen hun her har på seg. Den digger jeg. Også den gule kjolen som vi så i bakgrunnen i sted, den er jeg veldig spent på å se nærmere på. Jeg likte veldig godt kjørtet her, men det er ikke noe som bare skriker, vet du hva, det her er min favoritt. Toppen her var søt, og den kan jeg nok bruke... til egentlig mange simmer. De har også kommet med litt sånn turistpreget klær, som vi da ser på hun bak her. Så det er egentlig veldig gøy at du da har tatt inn både da ting til da turisten og til innbyggerne. Det synes jeg var veldig kult. Og jeg likte også veldig godt den lilla toppen hun bak her har på seg. Den er jeg veldig spent på å se nærmere på. Og den skjorta han danselederen her har på seg, den synes jeg også var utrolig kul. Jeg likte veldig godt stilen som de kommer med i den pakka her. Altså det er noe for enhver smak. Altså, som vi da ser her nå, så er det da både for de som vil ha det litt over the top, sånn som hun her. Eller de som vil ha det litt mer enkelt, for turisten, for den søte, for den litt mer partykledde. Altså det er noe for enhver smak av klær så langt som jeg har sett her. Altså hvor detaljert er ikke det her? Vet du hva, jeg er overbevist bare av den grunnen. Det er altså kult at de liksom kan stå med vann over seg, og det gir meg teorien på at vær snart kommer. Og det var en av simgrunnene som hadde skrivet på et forum at de ikke kom til... Altså, nå husker jeg ikke helt greia, fordi jeg så det i går kveld rett før jeg skulle legge meg, men sånn jeg tolka det var at de kom ikke til å lage vær utifra hva slags by du er i. Altså, været vil være litt overalt. Og det er jo ganske da safe å si at vær kommer en eller annen gang. Men med tanke på at han da står her og da prøver å hete seg ned, altså kjøle seg ned, ved en flaske med vann,
Det gir meg bare mer teori om at vær kommer veldig snart, men det tar vi senere. Det skal ikke begynne å spekulere i den trailer-reaksjonen her. Altså, som dere da ser her, så har han da masse nye armbånd, og det synes jeg var veldig kult. Altså, det jo veldig sånn for den stilen her. Pluss klærne han har på seg. Dikle. Jeg skulle ønske, altså det vet jeg ikke enda, for jeg har ikke sett bildene av alt som kommer. Men jeg håper at de også har den skjorta her uten den vesten. Fordi for eksempel når du da hjemme, for eksempel i Wittenberg, så vil jo ikke den vesten her passe like bra som da i den byen her. Eia klarte jo å lekke informasjon om den pakka her på Origin. Så der det sto et eller annet der med at det var giftige slanger og dødelige bier. Så det gir meg egentlig bare en teori om at det kommer flere nye dødsfall i den pakka her. Og som vi da ser her nå, så står det da og bare vifter vekk sånne vepser. Kan det da bety at de er dødelige? Jeg vet ikke, men det er så mye kult i den traileren her. Jeg er som sagt veldig spent på den eventyrdelen av den pakka her. Jeg vet ikke så veldig mye om den delen, annet enn at, som sagt, det minner om reisefeber fra The Sims 3. Oi! Er det her også en ny type død? Fordi hun ble skutt av en pil her nå, og så begynner hun å tenke på døden. Hvorfor det? Min teori det jo at det er flere nye typer dødsfall som kommer med den spillpakka her. Her ser det som at de kan drive med arkeologi, og det litt spennende. Her ser vi jo da litt nærmere med enkelte av klærne. Barneklærne, kjempeartig. Jeg håper at det kommer mer der. Dameklærne, altså det så mangfold på det. Herreklærne, jeg liker at de leker litt med farger og mønstre. Det egentlig bare veldig fint. Der så jeg at det var en ny hårtype, i hvert fall, til menn. Altså selvfølgelig, det jo ny til dame, og jeg ser jo at den her ny, og den ny. Men den her også er ny. Og den kan jeg bruke både til damer og menn. Det gleder jeg meg veldig til. Jeg ser allerede for meg en sim i hodet nå. Det der var gøy. Stolen ny, og noe som ser ut som et tak. Og sånn fontene ute, en kommode og et sånt bord som sikkert til salg, altså sånt salgsbord. En ny grill, den var litt kul. Nye peisen, og jeg likte den vasken her. Og så det jo da de her skjelettene, om du da kan ha dem i vanlig byggmodus, det virker nesten sånn. Det da for meg virker, for som vi da ser her nå, så har vi da den der, pluss at den ligner veldig på den som der. Så det da mulig at det sånn som det har vært i tidligere spill, der hvor Bernhilda har vært et objekt som du da plasserer. Og sånn at fordi Bernhilda til nå har da hatt en sånn kiste som hun da går ut av. Det veldig vanskelig å forklare hvis du ikke har spilt med Bernhilda før. Men hun har i hvert fall vært med i alle spillgenerasjonene. Jeg litt usikker på om hun var med i The Sims 2, men i hvert fall The Sims 1 og The Sims 3 så var hun med. Mye av det som kom i det rommet her, digger det. Jeg likte veldig godt de nye benkene her. Det teppet her jeg ganske sikker på at vi har fra før, men det teppet her nytt. Det synes jeg egentlig var veldig fint, og det sånn du kan bruke til veldig mange forskjellige stiler i husene dine. Ellers så det veldig mye nytt, sånn veggpynt og litt sånn dekorartikler. Bordet her kom, det vel det som kom i vaskestasjpakka, tror jeg. Og så ser det ut som at det en ny sofa. Jeg har ikke sett den der før i hvert fall. Så alt i alt, jeg kjempespent, og jeg tror dette kan bli en veldig bra pakke. Den kommer ut som sagt den 27. november. Det om 13 dager, så det går veldig fort dit. Og siden det en spillpakke, så vil den da mest sannsynlig koste 179 kroner. Og mistanken min om navnet bekreftet, det ble da Jungeleventyr. Og jeg egentlig veldig glad for det, fordi enkelte av navnene som har kommet i The Sims til nå, de har vært litt sånn tunge, for eksempel Stash til klesvaskedag.
Det så langt og tungt navn på en pakke. Så derfor så bruker jeg da stort sett egentlig bare Longer Day Stuff når jeg skal omtale den pakka. Jeg syns at det norske navnet alt for langt og tungt. Men legg gjerne igjen under her hva du tenker om den pakka her. Gleder du deg? Gjør du ikke det? Hvorfor eller hvorfor ikke? Er det noe du har lagt merke til i den pakka her som du veldig spent på? Og legg gjerne igjen en tommel opp hvis du vil at jeg skal fortsette med å lage sånne reaksjonstrailere. Og ikke glem å subscribe meg hvis du vil se mer innhold til The Sims. Men da det bare å vente i 13 dager til på den pakka her, og så ses vi snart igjen. Ha det bra! Så mens jeg da skulle begynne å klippe den videoen som jeg nettopp har laget, så oppdaget jeg plutselig på Facebook at det var kommet ut en quiz med hvilken eventyrer du er. Og det tenkte jeg at, vet du hva, det må jeg jo selvfølgelig legge til på den videoen her. Så der så kommer da den som en sånn liten ekstra ting nå. Så jeg vil gjerne ta med dere på den quizen her. Jeg vil gjerne dele mitt resultat med dere. Jeg legger til under den videoen her link til både quiz og til trailer, så dere sikre sånn at dere også kan se og ta den quizen her. Så da går vi da inn på EA sin side. Jeg, som sagt, jeg legger ut link under. Og så tar vi da quizen her. Hva setter du størst pris på? Penger, utdanning, kultur, moro. Oi. Jeg har lyst til å si penger. Men samtidig så... Nei, du herregud da. Penger. Altså, for å ha det moro ofte, så må du jo ha penger. Hva består drømmeeventyret ditt av? Forbudte områder, glemte ruiner, turistattraksjoner eller historiske steder? Oi, egentlig alt av det her. Så den her jeg veldig usikker på hva jeg skal velge. Fordi den lille rebellen i meg har jo lyst til å si forbudte områder. Altså, det jo der alle moro skjer. Unger, dere skal ikke gå inn på forbudte områder. Glemte ruiner. Noe av det kan være interessant, men noe kan være farlig. Fordi du vet ikke hvordan tilstand er. Og noe kan... Altså, noe kan være interessant, og noe kan være kjedelig, så det egentlig litt vanskelig å si på akkurat den. Turistattraksjoner. Altså, det jo sånne ting du har blitt kjent med gjennom media, for eksempel. Men ulempa med det, det jo at mye turister der. Historiske steder. Kanskje vi skal ta det. Og det her gir meg bare mer teori om hva slags type områder som kommer i den pakka her. Jeg tror nok at alt det vi ser her nå er ting som kommer. Men vet du hva, jeg tror kanskje at vi tar historiske steder, ja. Hva gjør du når du ser en hindring dekket av slyngplanter? Overser den? Finn frem verktøy? Gjør research eller sjekker den? Finne frem verktøy, altså hvis du skal frem et sted og det en hindring der ved hjelp av slyngplatte, hvorfor skal du begynne å researche det eller overse det? Nei, finne frem verktøy, bare kappne det der. Hva gjør du etter å ha hørt om et mystisk tempel med mange feller og skatter? Graver rundt det, går forsiktig inn, går rett inn på vanlig måte, det noe jeg absolutt ville ha gjort. Slapper av hjemme. Jeg så naiv at jeg ville bare gått rett inn. Kanskje gått forsiktig inn. Hvis jeg visste at det var mye feller der. Altså, jeg ikke... Selv om jeg naiv, så jeg ikke dum. Så gå forsiktig inn. Ja, jeg ville nok ha gjort det. Du finner en kunstgjenstand lokalbefolkningen sier forhekset. Hva gjør du med den? Studerer den? Selger den? Lar den ligge? Eller beholder den? Den lille overtroeren i meg vil jo bare bli kvitt den her så fort som mulig, men den forheksa da, og jeg har blitt forheksa av den, så hjelper det lite om jeg selger den. Men samtidig da ville jeg jo da fått cash for den da, så jeg ville nok kanskje ha studert den. Liten sånn fun fact jo at jeg satt på Facebook på de her kjøpsalgegruppene, og så var det et maleri der som ble solgt. Og så gjorde jeg litt research om den, altså studerte den. Og så fant jeg ut at det sies at det maleriet da var
for heksa, altså selvfølgelig, altså det maleriet var jo ikke for heksa, altså det var jo bare myte. Men altså, samtidig så var jeg liksom, å herregud, jeg har lyst til å ha den i livet mitt, jeg bare må ha den, bare for moros skyld. Men samtidig så var jeg sånn, nei, jeg har ikke lyst til å ha den hjemmet mitt. Skal vi si studere den? Nei, vi sier studere den. Jeg en skattejeger. Kunstnerne gir deg penger, og penger gir deg lykke, ikke sant? Du prøver å finne alle skattene som finnes for å sikre deg en komfortabel livsstil når du kommer hjem. Men å være nøye på hva du tar med deg, det var en veldig rar setning, men være nøye med hva du tar med deg, for noen skatter ikke skatter i det hele tatt. Og da bare dummer du deg ut. Jeg så spent, herregud! Hva betyr det her? Altså, betyr det at noen av tingene som vi får her for heksa, og hvis du tar det med deg hjem, så det noe som kommer til å skje? Å, herregud, jeg har så skibbers nå, fordi jeg gleder meg så sykt. 13 dager kan ikke gå fort nok. Kan vi bare så snill få den pakka her nå? Jeg vet, jeg sier det i hver eneste sånn reaksjonsvideo, og jeg mener det virkelig. Altså, de dagene fra vi får den offisielle traileren til den kommer, så forferdelig lange. Men jeg kjempespent, og det håper jeg du også og husk igjen, legg igjen en kommentar under her på hva du tenker. Har du tatt quizen her, del gjerne resultatet med meg. Jeg spent på hva dere får. Hva tenker du om spillet? Hva tenker du om at vi får et sånt tillegg til grunnspillet? Jeg kjempestoka, jeg gleder meg skikkelig. Og 27. februar kan ikke komme fort nok. Og igjen, husk at i det kvartalet her også, så kommer også The Sims Mobile. Og siden da den pakka her kommer da om 13 dager, så vil da det spillet, det vil da komme i løpet av mars, tenker jeg. Så det kommer da også, jeg kommer til å da dele reaksjoner på den, så stay tuned. Altså det masse spennende ting her i vente. Jeg gleder meg for veldig, og det håper jeg at du også gjør. Og så, jeg må bare avslutte her før jeg bare går helt i høytspenn. Så jeg vil bare takke for at du så på den lille ekstra delen her. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra! Oh!